Da har jeg flyttet meg ja, litt grann nedover elva, og det har gått en 4-5 timer. Det skjer jo fortsatt ingenting. Jeg har sett én døgnis i dag, og ingen mygg. Og selvfølgelig da ingen vak. Det er litt kaldt her. Det er sånn der jævla trønderbartvær med vind og skyer og regn og sol og stille og ja, vet hvordan det går. Håper. Det er fortsatt noen timer igjen til vi så noen døgniser i går. Så det kan godt hende at det er litt sent her. Men jeg begynner å tvile litt, så redningen nå er en myggfisk på kvelden. Så får vi se. Jeg tror ikke vi blir her spesielt mye lenger enn til i morgen tidlig. Får flytte oss litt østover kanskje, eller vestover. Gudene vet. Håper at vi kan få noe vaking snart, for nå kjeder jeg meg litt. En ny rapport nå jeg har fanget.